Kjære Håkon, gratulerer med dagen og med en fantastisk utstilling. Også gratulerer til det italienske kulturinstitutt. Jeg må jo si jeg får vann i munnen av disse bildene, ikke bare på grunn av bildenes sanselighet. Epler og farger, og det renner, og det er en... Man får lyst til å gå nær dem og lukte på lerretene. Jeg merker forresten at det er litt lukt i rommet her også, ikke bare av mennesker, men av kunst. Men også selvfølgelig fordi at dette er Italia. Og for en kunsthistoriker så kan dette fungere litt som conversation pieces, som engelskmenn sier, eller sa om kunst fra 1600-1700-tallet. Altså utgangspunktet for lærde, intellektuelle, litt sånn highbrow-utlegninger, hvor enkelte kan liksom vise at ja, der har vi Tizian, og der har vi Rafael, og der har vi... Er det Colosseum? Ja, det tror jeg alle kjenner til. Så... Det frister. Bildene dine er en fristelse på mange måter. Både på, hva skal jeg si, høyst verdslige måter, men også på intellektuelle måter. Jeg har den fornøyelse av å vise av og til nordmenn rundt i Roma, i Italia. Av og til kommer vi inn i en barokkirke. Det hender jeg har med meg. Ja, nå ikke så veldig mye lenger forresten, men før så var det jo, hadde ikke folk reist så mye, og da hadde jeg med meg metodister og folk fra Frelsesarmeen og Maranata og i det hele tatt, hva skal vi si, folk som ikke kjenner til den høye kirkelige kulturen. Og når de kommer inn i en barokkirke, for eksempel San Carlo al Corso, hvor vi har det berømmelige Sankt Olavs altre, så var det mange som begynte å rynke på nesa. For det var jo så mye pomp og prakt, det var så mye gull og glitter, det var så mye englerumper, det var så mye nakenhet, og det var så mye verdslighet at dette kunne da umulig ha noe med Gud å gjøre, med det åndelige. Vi protestanter, sier vi, det er ikke sånn lenger at det er det store vi, men i hvert fall så historisk sett, så har jo Norge en protestantisk bakgrunn. Vi har ofte dette enten eller. Enten er det det åndelige, det rene, det som ikke er av verden, eller så er det det verdslige, det som har med fest og moro å gjøre. Men det fantastiske med barokken, for så vidt også renessansen, veldig mye italiensk kunst, er jo at du får begge deler samtidig. Og dette er merkelig for mange nordmenn, har jeg inntrykk av. At man får begge deler. Og så kan man da si at for mange så ville kanskje også Håkon sine bilder fremstå som, ja, de er, han har sansen for det som skinner og blinker, det som gir vann i munnen, det som er epler, saftige epler, det som er morsomt, det som er festlig, det som lyser, det som er knyttet til vårt sansapparat. Ja, naturligvis. Men det er så mye mer. Det er også en åndelig dimensjon i Håkon Gullvåg sin kunst, som man kanskje glemmer, akkurat som det er i barokkens og mange av de italienske katedralene. Se på det mørke som omgir mange av hans malerier. Det er et stort mørke rundt disse blinkende, skinnende, menneskene, stolene, gjenstandene, og dette mørket, det spiser på tingene. Tingene, menneskene, er i ferd med å bli oppløst, pulverisert. De flyter ut. Noen steder er det skarpe grenser. Ja, du verden. Håkon skyter fra hofta. Han er en John Singer Sargent, en sorn på sitt mest virtuose, så treffer han akkurat der det skal være en nese, der det skal være en arm, og det er gjort raskt. Du ser motorikken i strøket, det er gjort med en friskhet og en mesterlighet som krever mange, mange års erfaring. Men veldig mange steder i bildene så er det åpent, det holder på å bli borte. Det flyter ut, det renner. Og det flimrer, og det skjer et eller annet i denne verden av sanselighet. Ad fontes betyr til kildene på latin. Jeg er gammel latiner.
Jeg må fortelle, jeg begynte på latinlinja på Skien gymnas for mange herrens år siden, og tenkte at det skulle være et fag hvor liksom jeg så for meg at det gikk i toga og snakket veldig dypsindig og høytidlig. Disse menneskene også handlet nesten alt om krigskunst. Vi leste jo Cæsars Gale kriger. Og jeg tenker litt på det. Dette er en assosiasjon. Jeg hører at den henger ikke helt på greip med det, men det kommer. Det kommer. Se på dette triptikonet til Håkon Gullvåg, som henger, altså et triptikon, en slags tredelt altertavle. I midten har vi gutten, eller mannen, på Vespa, og på sidene her har vi keiseren på den tids Vespa, hesten. Det er det man trodde var keiser, ja, hvem trodde man det var igjen, jeg glemte? Konstantin. Og så var det han som Marcus Aurelius. Og det var jo derfor den ble tatt vare på. Det sto en sånn rytterstatue i de fleste romerske byer, selv i ganske små provinsbyer. Men man glemte og visste ikke fort hvem dette var, og så trodde man det var den første kristne keiseren, og derfor ble den tatt vare på. Det står jo i dag en kopi oppe på Kapitol av keiseren som strekker ut hånden. Men mitt poeng var i hvert fall det at denne kjølige, opphøyde, litt høytidelige, formelle stilen som kunsthistorikere og filologer og antikkdyrkere gjennom 300-400 år trodde var det ekte Roma, den viser seg jo nå gjennom maleanalyser å være grundig feil. Mange av disse skulpturene var jo bemalt, de aller fleste hadde sterke signalfarver og var veldig langt unna dette veldig formelt borgerlige preget. Og jeg synes du har fått fram det på en, jeg vet ikke om det er bevisst eller ubevisst, men av og til skal man ikke spørre kunstnerne om hva de mener, man skal spørre kunsthistorikerne. Det er en fin og grei arbeidsfordeling. Så i hvert fall så synes jeg du har fått fram dette, at det er fest og moro og blinkende farger, og at antikkens kunst må ha vært noe langt mer enn disse edle, opphøyde figurene som vi i mange hundre år her i Vesten forestilte oss at romerne var. Men at det også var propaganda. Det var liv og død, det var den tids show, det var Trump, det var populisme deluxe. Mange av, og kanskje også for alt hva jeg vet, Marcus Aurelius. Der han slår ut med hånden for å styre sine undersåtter, bokstavlig talt, hesten, men han, det krever ingen energi av denne keiseren. Der Marcus Aurelius var jo filosofen på hesten. Han var den som ved sin åndelige, intellektuelle kraft skulle styre dyret og nasjonen, og ikke gjennom sin, hva skal vi si, militære innsats, selv om han ironisk nok startet og avsluttet masse kriger. Dette er aspekter som kommer frem på en fin måte i kunsten til Håkon Gullvåg, men først og fremst selvfølgelig dette med vanitas, forgjengelighet. Altså at, til kildene, dette er grunnlaget for vår historie, men det er lenge siden dette skjedde. Om det er Rafael for 500 år siden, som i paveportrettet der borte, eller om det er Colosseum, så har det skjedd noe i mellomtiden. Og det får meg til å tenke på en av de inspirasjonskildene som jeg opplever veldig sterkt med Håkon Gullvåg sin kunst, nemlig Fellini. Noen av dere har kanskje sett Roma er kjent, Amacord, Ella Nave Va og Skipet går, en av de mest fantastiske filmene, synes jeg, som Fellini har laget. Og de personene, de persongalleriet til Fellini, de ansiktene og den måten han utstafferer sine figurer på, det begynner å nærme seg litt av Håkon Gullvåg sin kunst. Jeg vet ikke om dere har sett, i Roma er det jo en gammel principessa som på et slott, eller en gammel palazzo midt i Roma, våkner hun liksom til liv. Jeg har alltid sett for meg som en så liksom frysetørret, gammel, inntørket frognerskinn, som plutselig begynner å leve, og så rulles inn hele dette gull og glitter og skjønnhet, og denne blandingen av sanselighet og åndelighet som er knyttet til paven og til pavestaten, blinkende med neonlys, og som om det var en stor moteopptreden, som det er i Fellinis filmer.
Så jeg, for meg er veldig mye av kunsten til Håkon Gullvåg. Jeg ser i hvert fall noe av Fellinis perspektiver. For det er ikke bare Italia som er kunstens kilde. Den dypeste kilden til kunsten, sånn som jeg ser det, ikke minst når jeg nå beundrer disse vakre og vemodige bildene, det er undergangen, forgjengeligheten, eller rett og slett døden. Det at vi vet at vi ikke skal være her evig, og det at tyngdekraften virker på forskjellige måter, tyngre og tyngre for hvert år som går, og fordi at sic transit gloria mundi, slik forgår verdens storhet. Alt dette vi har rundt oss, det vi selv er, skal forgå en gang. Og det er i denne mangel, kanskje, at kunsten kan være en slags trøst. Det er Choran, en filosof som levde mye av sitt liv i Frankrike, som sa noe som at menneske er en mangel. Det er definisjonen på menneske. Jeg synes det er en vakker definisjon. Fransk psykoanalytiker, Julia Kristeva, som noen av dere kanskje kjenner, hun sier noe sånt som at, eller hun bygger på Freud, hun sier at når barnet er, når vi er 5, 6, 7, 8, 10, 12 måneder gamle, så får vi en opplevelse at mor blir borte, eller vår første omsorgsperson ikke er alltid, puppen er ikke innen rekkevidde. Det vi vil ha, den trygghet, varme, omsorg, melk, mat, behovene våre, kan ikke stilles på sekundet. Og det er en smertefull erfaring, men det er nødvendig for å kunne bli til et individ, det er det Freud kaller individuasjonen. Og det er vår første tapsopplevelse, den følger oss gjennom hele livet, denne grunnleggende tapsopplevelsen. Men, sier Kristeva, i det øyeblikket vi erfarer, erkjenner, tar inn over oss tapet, så får vi noe annet enn erstatning, vi får språket. Vi sier mamma, kanskje, på første gang. Vi laver en ordforbindelse, noen bølger som ikke kan erstatte mors trygghet og varme, men vi laver en symbolsk representasjon av mamma, av virkeligheten. Så hun sier veldig vakkert, alt språk er et sorgarbeid. Og for meg er det også noe jeg tenker på når jeg ser denne kunsten, at også kunsten er et sorgarbeid. Det er lett å se bort ifra, fordi kunsten til Håkon er så sanselig, og så det han har en virtuositet i seg. Jeg må jo si, denne virtuositeten, du begynte veldig tidlig å male, du var nærmest et vidunderbarn. Og det vet jeg fordi at jeg hadde veldig lyst til å bli kunstner. Og jeg satt og så på fjernsyn, og så sier mor og faren min og andre, må du se her, det var en gutt på 16-17 år som hadde kommet inn på Kunstakademiet. Stemmer ikke det, Håkon? Og det var et innslag på Dagsrevyen, og jeg ble veldig misunnelig. Da jeg så de bildene du malte, for da skjønte jeg at dette er organisk, dette er knyttet til deg og ditt håndverk som person. Dette er ikke bare noe intellektuelt, og det må jeg si, det er det også, selvfølgelig, og det er den åndelige dimensjonen jeg snakker om. Men for Håkon er det å male også noe kroppslig. Noe som er knyttet til vedunder barnet, eller vedunder mamma, da vi vel kanskje etter hvert si da. Og som har en, noe umiddelbart i seg som jeg beundrer, og litt misunner, må jeg nok da si. Triptykonet har jeg allerede snakket om, dette med og hvordan jeg beundrer det at det på den ene siden er så utrolig bevisst hvor du plasserer penselen hen. Nøyaktig inntil det pedantiske. Og samtidig så flyter det ut, samtidig så ser vi jo at det oppstår effekter og sprut og ting du umulig kan ha full kontroll over. Og så har du den kontrollen likevel. Det er, for det gjelder å vite når man skal stoppe, hvor langt skal du dra det, eller hvor langt, ja, altså den dialogen mellom deg og materialene, og tyngdekraften og alt som skjer, som har med materialenes vilje å gjøre, som ikke vi kan kontrollere, du kan kontrollere 100%, som kommer fram på en flott måte. Når jeg ser på portrettet av pavene her, så tenker jeg også på dette at, som du hadde i portrettene av dronningen og kongen,
at institusjonen representerer noe. Historien, våre forventninger, at han sitter på en stol, han har på seg det som vi forventer at en pave skal ha, men, og han er en Sankt Peters vikar, og Sankt Peter selv er jo Jesu vikar, i en uendelig lang rekkefølge. Og med det følger et ansvar, med det følger også muligheter til å utøve makt, men det er også en pris å betale. Og det oppspiste, det morkne, det smertefulle ved figuren, det er jo nesten som et kranium, det er nesten som døden. Jeg tenker på de mest berømte vanitas-motivene på 1600-1700-tallet, er jo da gjerne til og med bilder hvor du fra den ene siden ser en vakker, ung kvinne, også fra den andre siden ser du et kranium. Altså det skjønne, det sanselige, husk du skal dø, husk forgjengeligheten. Dette er en viktig dimensjon i Håkons kunst, som vi ikke må glemme, samtidig som det er en sanselighet og en feiring av det visuelle, som er så langt unna den gnagende minimalismen, som jeg skal ikke bli for polemisk, men jeg vil jo si at vi nordboere, eller vi som ikke kommer fra middelhavskulturen, vi har dette enten eller i oss, og det har brakt oss langt. Jeg tenker på Brand, som jo for øvrig ble til i Italia. Ibsen beskriver hvordan det var å komme ned til Italia. Han kom fra det mørke germanske nord, hvor det var tåke, hvor han forteller om nåltrær og furer, og så kom han gjennom Brennerpasset, og så kom lyset, så kom skjønnheten, så kom fargene, så kom sanseligheten. Og så det er nesten som man får lyst til å tenke at dette er noe sånn, ja, det er fødsel, det er liksom gjennom det smale passet, og så er han ute i en annen verden. Og han sier jo selv det at det er under Peterskirkens kuppel at jeg forsto den store form. Fordi for Ibsen så var Peterskirken da, der han sto med professor Lorenz Didriksson, en eller annen gang i 1859 var det vel, og så at kunst er ikke enten eller. Det går an, hvis dere går inn i Peterskirken, så er det skulpturer som hoier og skriker, og de vinker, og det er muskler, og det er en sans for hud. Tenk på Bernini, hans figurer der, og det er en glede over gull og glitter, som får IKEA og nordisk minimalisme til å blekne, samtidig som kuppelen åpner seg, og samtidig som det er noe himmelsk ved det, som er helt fantastisk. Og det var der Ibsen sier, der fikk jeg formen, der skjønte jeg at det lave og det høye, det sanselige og det åndelige kan henge sammen. Jeg tror han kanskje ville fått noe av den samme følelsen her i kveld. Og jeg tror også, siden jeg nevnte nå Bernini, dere ville ha funnet godt sammen, fordi Bernini var en, hva skal vi si, kunstfyrste, en maler. Han vanket med de store gutta, han var en av de første som virkelig fikk makt og innflytelse og ble regnet med i det gode selskap, og han hadde masse oppdrag, og det er jo noe av det samme Håkon har. Jeg vet ikke om det finnes et hotell eller et sted du ikke har dekorert i Trondheim, uten at det går utover kvaliteten. Du har en energi og en kraft og en fortellerglede som er virkelig kommer fra kildene. Så tusen takk, Håkon, og takk for de fantastiske bildene, og takk for meg så langt.
Tusen takk, Katrine. Nydelig spill. Tusen takk, Tommy. Alltid en glede å lytte til deg. Og lærerik. Og tusen takk, Håkon. Kanskje du har lyst til å komme hit og vise deg frem? En applaus for Håkon Gullvåg. Da er det bare å kose seg.